Så tegner du mer H, vet du, sant? H. Og så A. Friday. A, mer A, men den skal gå sammen på toppen, vet du. Sånn, så nedover, så nedover. Sånn, ja. Og så strekk. Og så en til. Det er bra, det er A-fagelig. Og så tar du O. O! Der er O. Og så tar du I. I. I? Ja, hvor var det igjen da? Der, ja. Der? Der, ja. I. Mer I her. Mer I her. Den? Den, ja. Nei, det er jo... Det er I. I? I, ja. Der er I. Og så tar du en E. Hvor er E-en da? E. Den her. Det er E. E. Der. Den kan du. Der, ja. Der. Der. Der er jeg. Og så mer jeg. Så tar du en. Ja. Der. Men du skal ta den. Du ser på en studeren ordentlig. Du ser den skal være øverst. Den ene streken skal være øverst. En i midten og en nederst. Prøv det nå. På E. Nei, jeg vet ikke det. Vil du ta en bokstav til? Nei. Nei, men da klarte vi det. Tusen takk. Hvordan var det? Var det greit? Det er bra.